Jeg heter altså Ragnar Sundby, er fastlege her i Sandefjord. Har vært det siden fastlegeordningen ble etablert i 2001, og vært fastlege også, eller allmennlege før det. Så det jeg skal snakke om nå er egentlig 30 års erfaring som fastlege i forhold til dette her med psykiatriske lidelser. Jeg tror jeg har oppdaget at det er en del forhold som går igjen i forbindelse med mange psykiatriske lidelser, og det kommer til å være disse temaene som jeg skal ha i 4 pågående temamøter på tirsdager klokka 4 her på biblioteket. Vi skal snakke om selvbilde og verdi som menneske i dag. Det er jo flere måter, det er mange måter å se på seg selv på, og vi har jo denne varianten her. Det er kanskje litt utydelig bilde, men det den kattungen ser i speilet, det er en løve. Men det kan også være et litt problematisk selvbilde. Vi skal komme tilbake til det, men det som kanskje er mye vanligere, det er den varianten her. Jeg er ikke god nok. Jeg er ikke pen nok, jeg er ikke tynn nok, jeg kan ikke nok, og så videre. Jeg er ikke god nok historien i forskjellige varianter. Hvorfor er det sånn? Vi må gå tilbake ganske langt i tid for å skjønne hvorfor det er sånn. Og da tenker jeg ikke på våre egne foreldre, eller besteforeldre, eller oldeforeldre. Da må vi gå tilbake helt til starten egentlig av menneskeheten, 200 000 år, røffelig, da Homo sapiens oppstod for første gang. Kanskje også før det. Men det som var viktig, det var at vi kunne oppdage farer. Hvis vi ikke oppdaget farer tidsnok, så ville vi bli spist av bjørn, eller løver, eller ulver, eller et eller annet farlig. Så det å kunne forutse farer og bekymre seg, har vært viktig for overlevelse i mange tusen år. Det som også har vært viktig, det er at vi må kunne samarbeide. I jakt, for eksempel, så har det vært utrolig viktig å tilpasse seg gruppa si, kunne samarbeide godt. Det har også vært helt vesentlig for å overleve. Så er det også det å høre til i en gruppe har vært utrolig viktig. Hvis ikke du hørte til en gruppe, hvis du ble utstøtt fra en gruppe, så vil du ikke overleve lenge. Så det å tilpasse seg og sammenligne seg med de andre i gruppa, det har vært veldig vesentlig. Og det er det som på en måte driver denne sammenligningen også nå. Vi måler oss hele tiden opp mot andre. Det var ikke så stort problem i steinalderen. Da var det kanskje en gruppe på 30-40 mennesker, eller kanskje noen få hundre eller få tusen. Men nå i moderne tider så er det veldig problematisk når vi kan sammenligne oss med alle i hele verden til enhver tid. Da blir det ikke vanskelig å finne noen som er mye bedre enn oss, mye flinkere enn oss, mye rikere enn oss, mye mer kunnskapsrike og så videre. Og så var det måtte vi lære av de tingene vi gjorde. Vi måtte kunne bruke erfaringene våre. For eksempel når vi skulle fange farlige dyr eller store dyr, og vi var utsatt for fare, så måtte vi kunne lære grunnig av det. Og det førte til at vi gjennomlevde dette her gang på gang. Og dermed så får vi denne grublinga. I våre dager, moderne tider, der det ikke er noe særlig farlige ting som vi har så veldig mye å lære av, så grubler vi over andre ting som er veldig problematiske. Men grublinga opprinnelig kommer fra
det her. Og de som ikke oppdaget farer i tide, de som ikke tilpasset seg gruppa, de overlevde ikke, fikk ikke forplanta seg, så vi er etterkommere av de mest bekymret, de som grublet mest og de som sammenlignet seg mest. Der har vi oss. Og det skaper en god del problemer nå. Har dere tenkt over forskjellen på sorg og depresjon? Det er veldig nyttig også å tenke litt over. En sorg kan være dyp og intens og langvarig og skape mye problemer, men samtidig så er jo det et tegn på at vi faktisk har vært glad i noen. Sorg er jo på grunn av en eller annen form for tap. Tap av en kjær, tap av anseelse, tap av funksjon, en diagnose eller en eller annen tap av funksjon. Men det er en helt normal, logisk, fornuftig reaksjon. Det viser at vi har følelser, menneskelige følelser. Sorg er en helt naturlig del av det. Så har vi ved tap av gamle slektninger som har vært syke lenge, og som vi tenker kan at de slipper fra sorger og problemer, smerter, lidelse, så blir sorgen ikke så intens. Da kan vi kanskje heller kalle det en vemodig lettelse når en sånn person dør. Men det er allikevel en følelse av det. Så vi har hele spennet der fra dette vemodet til en dyp, intens sorg over lang tid, avhengig av hvor intens denne følelsen rundt dette tapet, dette mennesket har vært. Men det er stor forskjell på det med sorg og depresjon. Depresjon, min erfaring er at depresjon, i hvert fall disse mest alvorlige depresjonene, de kjennetegnes spesielt ved to ting. Det ene er vurdering av sin verdi som menneske. Og jeg har møtt mange deprimerte som har spennende der fra at de vurderer seg litt mindre verdt enn andre til helt verdiløse. Også kombinert med en håpløshetsfølelse ofte. Altså de føler at de har prøvd alt de kan for å bli friske og komme seg ut av depresjonen. Og de har mistet håpet. Og den kombinasjonen er dødelig. Kombinasjonen av å føle seg verdiløs og at alt er håpløst, det er den som i veldig, veldig ofte ligger bak selvmordet. Så det er den mest alvorlige kombinasjonen vi har når det gjelder depresjon. Hvis de er dypt deprimerte, så har de veldig ofte et syn på seg selv som nærmest verdiløse, eller i hvert fall stort tap av verdi, og en håpløshetsfølelse. Og det som jeg bruker i samtaleterapiene ved første møte med den typen personer, det er to ting. Det er å prøve å gi tilbake verdien som menneske, og gi håp om at det finnes mulighet for bedring. Og det er det vi skal ha som hovedtema i dag, hvordan det går an å jobbe med det på en ganske effektiv måte. Hvis jeg har pasienter da som sier at de er mindre verdt, eller verdiløse, så spør jeg dem, hvis det er noen av dere som har følt på det, så blir jo spørsmålet også til dere, hva er det ved dere som gjør at dere føler dere mindre verdt? Hva er det som kjennetegner, eller hva er det ved dere som gjør at dere tenker at dere er mindre verdt? Veldig ofte så får jeg ikke noe veldig klart svar på det. Det er litt sånn diffust. Men da snakker jeg om denne trekanten som vi har i kognitiv terapi, som går på tanker, følelser og handlinger. Også, dette kjenner jo folk igjen, altså at tankene styrer i veldig stor grad både handlinger og følelser. Men det påvirker hverandre i alle retninger innen den trekanten her.
Og så har vi disse tre begrepene selvtillit, selvfølelse og selvbilde. For mange så er det ikke så veldig klart forskjellen på de tre begrepene. Men for meg er det veldig viktig også å presisere forskjellen på det. Selvfølelsen er ikke så vanskelig å sette inn her. Den er selvfølgelig der er det som går på følelser. Og selvtillit, det går på handlinger. Og så en kan øke selvtilliten sin ved å mestre, være god på noe, så kan øke selvtilliten. Jeg trekker ofte fram et eksempel med et portrettintervju fra en kvinnelig skytter som ble intervjuet for noen år tilbake. Hun var med på landskytterstevnet. Hun var blant de aller beste og slo veldig mange av mennene også i det landskytterstevnet. Så hun hadde veldig høy selvtillit når det gjaldt dette med skyting. Men hun hadde et veldig dårlig selvbilde, som gjorde at hun sleit veldig med depresjon og spiseforstyrrelse. Så selvbildet og selvfølelsen trenger ikke nødvendigvis å henge sammen med selvtilliten. Dette kan være, altså selvbildet er det som er viktigst. Spesielt for selvfølelsen. Vi har ingen måter vi kan håndtere eller angripe selvfølelsen direkte og prøve å gjøre noe med den. Ingen effektive metoder for å gjøre det. Så hvis man skal prøve å endre på selvfølelsen, så må man gå via selvbildet. Og selvbildet, det er vurdering av min verdi som menneske. Og hva, jeg får jo som regel ikke noe klare svar fra pasientene mine når jeg spør hva spesielt er det som gjør at du tenker at du er mindre verdt. Det jeg gjør da er at vi går gjennom det litt systematisk. Hva kan det være som gjør at du tenker at du er mindre verdt? Da starter jeg med det enkleste. Er det fordi du er mann eller kvinne? Altså er menn mer verdt enn kvinner eller omvendt? De fleste kommer veldig kjapt frem til at de synes at menn og kvinner er like mye verdt. Jeg har vel til gode å møte noen som holder fast ved at det ikke er sånn. Men det er jo kulturer ellers i verden der de har et sånt syn, så det treffer på noen på et eller annet tidspunkt. Og hva med hudfarve? Er hvite mer verdt enn mørke, eller gule, eller rød, eller hva det måtte være? Eller er det omvendt? Er svarte mer verdt enn hvite? De kommer veldig fort frem til også at det er ikke noe problem. De skjønner vel kanskje hvor jeg vil enn etter hvert. Da. Hva med seksuell legning? Er heterofile og homofile like mye verdt? De fleste kommer kjapt frem til at ja, de er enige at de er like mye verdt. Hva med religiøs tilhørighet? Jeg pleier ofte å si hvis vi trekker fra de mest ekstreme i alle religioner. Da er det litt lettere å bli enig. Så uansett religion også, like mye verdt. Hva med ting som kan måles? Vekt, høyde, antall hår på huet, eller hår på brøstet, eller om det mangler en arm eller et bein, eller... Ja. Nei, de fleste synes at, eller alle synes vel egentlig også at uansett hvor høy du er, eller hva du veier, eller andre ting som kan måle, så er det like mye verdt. Hva med IQ? Er det sånn at de som er superkloke er mer verdt enn de som er dumme? Eller motsatt? Som regel så vil jo noen si at de kloke kanskje er mer verdt, og så spør jeg, ja, er det sånn da?
Hva tenker dere? Vil dere tenke at de med høy IQ mer verdt enn oss vanlige normale folk? Eller? Nei, de fleste kommer veldig fort frem til at det har ikke noe betydning det heller for verdi som menneske. Finns det noe godt mål for verdi som menneske da? Hva skulle vi brukt? Rikdom. De som er rike, er de mer verdt enn de som er fattige? Alder. Er det forskjell på verdi som menneske om vi er spedbarn, barn, ungdom, voksne eller gamle? Er vi like mye verdt hele tiden? Det kommer veldig ofte frem til det også, at alle er like mye verdt. Nytteverdi, da begynner det å bli diskusjon ofte. De synes jo at det er viktig at de aller fleste jeg har snakket med mener at nytteverdi er viktig. Men er det et godt mål på verdi som menneske? Er det noen som er nyttige hele tiden? Jeg er i hvert fall ikke nyttig hele tiden. Jeg er ikke nyttig når jeg sover. Jeg er veldig lite nyttig i helger og ferier. Jeg er ikke nyttig når jeg blir pensjonist en gang i tiden. Men det er sånn, det er mange, jeg kan være nyttig, men ikke i arbeidsmessig forhold, men verden stopper jo, eller Norge stopper uten pensjonister sist, og det er kanskje mye der. Vi gjør veldig mye nyttig. Men der, akkurat min yrkesgruppe, legene, der er det noen som identifiserer seg så intenst med rollen som doktor, at når de blir pensjonister, så går de inn i en dyp depresjon, og noen av dem tar livet av seg faktisk. Det er statistikk på. Og det er en intens kobling mellom nytteverdi og verdi som menneske, som er veldig potensielt farlig. For de som er vanskelig å overbevise, så det er kanskje fordi de er høflige at de sier det som ender opp med svaret her, men jeg tar av og til en litt sånn personlig historie for å si dette med nytte om fordi de fleste som av mine pasienter, de synes at jeg er veldig nyttig da, så hadde jeg en historie tilbake i 2016, mars 2016, jeg driver og sykler på racersykkel, og så var det den første treningsturen det året, 20. mars, palmesøndag. Så syklet vi 6 stykker oppover Lågendalen. Vi sykler ganske langt vi da når vi først er ute og trener, så vi syklet østsiden av Lågen, og så kom vi opp til Gåsrud bru, eller det krysset der. Jeg vet ikke om hvis det er noen som er kjent der, så vet jeg at det er en ganske bratt bakke ned, og så er det en høyre sving, og så opp igjen en bakke. Og så kommer den veien fra Riksvei 40 inn fra venstre, akkurat i bånd. Var vi 3 på hver rekke, og så var jeg nummer 2 i venstre rekke, og førstemann i høyre rekke kjører opp i et høl i veien og velter, og sklir inn mellom meg og han som var foran meg, sånn at jeg kjører inn i han, og tar en veldig dårlig salto, og lander på huet og nakken, og brekker nakken og ryggen og tribbein. Jeg skjønner ikke selv hvor alvorlig det er i starten, så selv om jeg er doktor, så... Men det ble tilkalt ambulanse, og jeg ble lagt inn. Jeg gikk med nakkekrav i 3 uker, jeg slapp operasjon, jeg slapp rullestol og slapp kiste, så jeg har vært utrolig heldig. Men det som var poenget med historien, det er ikke at noen skal synes synd på meg, men å si dette her med nytteverdi. Da gikk jeg fra å være en fullt oppgående aktiv doktor i full jobb, til å være en pasient på sykehuset, som gikk fra å være relativt nyttig, i hvert fall, vil jeg si, til å bare belaste samfunnet med masse utgifter. Var min verdi som menneske mindre etter at jeg ble lagt inn på sykehuset eller etter den ulykka, eller vil jeg si at den var den samme? Og det er da, de fleste svarer jo da at de synes at jeg var like verdifull etter ulykka, selv om jeg ikke jobbet. Så det med nytteverdi er problematisk å bruke som en fasit på verdi som menneske. Og de fleste blir jo da enige i det også etter å ha diskutert det litt frem og tilbake. Nå snakker jeg litt om fysisk sykdom her, med mitt eksempel. Så
Det tar jeg også opp som et tema. Andre som fysisk syke, ser vi ned på de? Det sånn at de mindre verdt enn andre? De sier nei. Alle mine pasienter har blitt enige om at det de ikke. Hva da med mentalt syke? Og da vi jo mer inne på personlige ting, ikke sant? For mange av de som kommer jo der fordi de sliter psykisk. Og de ser jo ned på seg selv, og jeg har jo bedt om en begrunnelse for hvorfor de gjør det. Og hvis de sier at det den mentale sykdommen, ja, så det sånn at du ser ned på andre som mentalt syke også? Andre deprimerte eller som sliter med angst? Da sier de nei. Ser ikke ned på andre som syke, men mentalt syke. Og de ser heller ikke ned på psykisk utviklingshemma, eller narkomane, eller eksnarkomane. Hva med likes? Det de med flest likes som mest verdt? Det jo veldig aktuelt for blant ungdom, blant annet, at de kan fort begynne å se ned på seg selv fordi de ikke får respons på det de legger ut på Facebook og så videre. Dårlig mål på verdi som menneske. I den reklamen for filmen Gutter mot verden som går på TV nå, jeg har ikke sett filmen, men der det en av frontfigurene som står frem og sier at samfunnet mener han mindre verdt. Det sånn at samfunnet definerer noen som mindre verdt? Etter min mening så det jo ikke det. Og begrunnelsen blant annet det med stemmer. Stemmer, eller kjenner dere noen som har mistet stemmeretten sin? Jeg kjenner ingen. Kjenner dere noen som har dobbeltstemme? Jeg kjenner ingen. Eller 10 stemmer, eller 100 stemmer, eller 1000 stemmer med valg. Det passer jo fint, vi har jo akkurat hatt valg. Så det mener jeg et veldig godt tegn på at samfunnet ser på alle mennesker som like mye verdt. Alle har én stemme. Hva sier erklæringen om menneskerettighetene? Artikkel nummer 1. Alle mennesker født frie og med samme menneskeverd og menneskerettigheter. Ja. Det noe vi har glemt? Har vi noen gode argumenter for å si at noen mindre verdt? Så de deprimerte sier ofte at når de kommer så langt, så sier de at de synes at alle mennesker like mye verdt, unntatt meg, sier de da. Ja. Ja, og da spør jeg, hva det som gjør deg så spesiell at du må ha en helt egen standard for deg, og så det 7 milliarder andre mennesker som akkurat like mye verdt? Det en lur holdning å ha? Nei, de begynner jo å le litt ofte da. De synes jo ikke de så spesielle. Tvert imot, de synes de veldig lite spesielle. Så det blir litt dumt å ha en egen standard for seg. Så min oppfordring til pasientene mine, det for så vidt hvis det noen av dere som sliter med sånne tanker, det å tenke sånn i stedet, at alle mennesker like mye verdt. Bare i kraft av at vi alle mennesker. Og ingenting annet. Det finnes ikke noe annet godt mål på menneskelig verdi enn at vi alle mennesker. Og da må du også inkludere deg selv. Det jeg sier da, som regel du må gjerne holde fast ved den ideen om at du mindre verdt. Men hvis du skal gjøre det, så det har så stor betydning for hvordan du kommer til å føle deg. At hvis du har tenkt å holde fast ved den ideen om at du mindre verdt enn alle andre, så bør du begrunne det godt. Og den eneste begrunnelsen jeg kan tenke meg at vil være gyldig, det hvis du kan si at jeg mindre verdt fordi sånn og sånn,
så må du også kunne si at alle de som er som det, er også mindre verdt. Hvis du kan si det, så kan du vurdere å beholde den ideen om sin egen mindreverdighet. Jeg har enda ikke fått noen tilbake som har bestemt seg for, altså det har vært noen som har vært i tvil lenge, fordi det er så uvant for dem å begynne å tenke at de akkurat like mye verdt som andre. Så det er noen som har vært i tvil lenge, men det er ingen som til syvende og sist har kommet tilbake og sagt at jo, jeg holder fast, jeg er mindre verdt enn alle andre. Jeg pleier også å ta en metafor som jeg synes kan være veldig virkningsfull. Det ser ut som en ekte tusenlapp, men jeg bruker ikke ekte tusenlapper, jeg bruker bare en papirlapp, sånn som dette her. Og så sier jeg, altså, hvis dette hadde vært en ekte tusenlapp, og det ikke er noe lurespørsmål, hvor mye er den verdt da? Det er en del som må tenke seg litt om, det ser jo ikke ut som en tusenlapp. Svaret er 1000 kroner, ikke sant? Og så prøver jeg den sammen. Og så tar jeg den opp igjen. Hvor mye er den verdt nå? Fortsatt 1000 kroner. Så tar jeg og river den i sund litt. Ikke helt. Men river den opp litt i kantene. Krøller den sammen litt. Og så tråkker jeg på den i tillegg. Så tar jeg den opp igjen. Så spør jeg igjen. Hvor mye har den vært nå? Fortsatt 1000 kroner. Nei, ikke makulert. Makulering er det samme som å dø. Dere er med? Jeg synes det er et veldig godt bilde på verdi som menneske. Vi er alle sammen like mye verdt, og vi er like mye verdt uansett hva vi har opplevd, hva vi har gått gjennom. Så er det jo fortsatt noen som er litt i tvil, da. Hva gjør vi da? Da kan dere dele ut, ta et ark, og skal vi se, det var veldig mange her. Jeg tror vi tar cirka halvparten, for det var dobbelt opp. Kan bare dele ut videre. Da får du hjemmeoppgave, da. Og tenk seg nøye om. Her er det da, skal vi se, viktige holdninger eller handlinger, og i dette tilfellet, den lappen der bruker jeg veldig ofte for å få folk til å tenke seg nøye om. Så den kan dere også se på. Og nå trenger dere ikke nødvendigvis også sette opp akkurat det jeg har satt opp her, men grunnen til at jeg setter opp her er jo det vi har gjennomgått nå, og for å få folk til å tenke seg nøye om til neste time. Så den viktige holdningen vi snakker om nå, det er jo min verdi som menneske. Og så er det spørsmålet da, skal du beholde holdningen din om at jeg er mindre verdt enn noen andre, eller at jeg er verdiløs? Eller skal du finne en annen holdning som du kan tro på? Jeg skiller veldig tydelig mellom tanker og holdninger. Det tror jeg kan være veldig nyttig. Og så tankene, de kan jo ikke hindre at kommer. Hjernen er en tankefabrikk som lager tanker hele tiden, blant annet på grunn av den historien vår tilbake fra steinalderen. Så kommer den med sånne ideer om hva som kan være farlig, og vi grubler over masse ting som har hendt i livet vårt, og så videre. Og de kan jo ikke hindre at kommer, men det du kan gjøre, det er å bestemme deg for hvilken holdning du skal ha til de tankene som kommer. Og dette er igjen, disse tankene om at en er mindre verdt, de forsvinner ikke umiddelbart. Men det du kan bestemme deg for er hvilken holdning du skal ha til det. Skal du tro på det, eller skal du ikke tro på det? Og da kan det være veldig lurt å skrive rett og slett ned fordeler og ulemper med to forskjellige holdninger. Den holdningen en kanskje har hatt, og så en ny holdning som en skal velge å tro på. Så jeg kommer ikke til å gi svar på dette her, det kan dere tenke på selv til neste gang, hvis dere kommer. Eller dere kan bare gjøre det uten at dere trenger å komme til neste gang. Tenk over det, reflektere over det på egen hånd. Så den største oppdagelsen
I min tid, sier William James, er at et menneske kan forandre sitt liv ved å forandre sin måte å tenke på. Det er et veldig, veldig klokt ord. Vi kan faktisk endre ganske mye ved å endre på måten vi tenker på, hvis vi har en problematisk måte å håndtere og ha problematiske holdninger som skaper mye problemer for oss. Så det er også reflektere over det, sammen med andre kloke mennesker, det er fornuftig. Yes. Det er det jeg hadde tenkt å si da. Jeg er åpen for spørsmål og kommentarer. Møtet neste gang skal handle om perfeksjonisme og håndtering av perfeksjonisme. Jeg tror jeg også kan være veldig nyttig å reflektere over det. Det er en problematisk sak egentlig, det med perfeksjonisme.